Proceeding. Dispute then lens. We discuss then lens. So, also try this. From the back here. Also, bend it up. Also, without to stretch your arm in. Bare, jump, and to back again. Yeah. Also, do it so. Also, try to come a little more under, perhaps. Arm up. Arm up. Så hvis man gjør det samme nå, skal det gjerne bare stå og holde. Og så skal jeg ikke kjenne at du drar noe særlig med, men du skal likevel klare å vende kroppen opp. Så se. Anders, du strekker litt. Ja, så prøv ikke å strekke helt tatt. Så prøv å holde på meg, skal du se. Hold der. Hvis det sånn, så skal jeg prøve å vende uten å dra i armen, særlig. Prøv å holde i hverandre og kjenne på det.